Nå skal vi se på Eversheim grafen. Det er et stepp opp fra keramisk. Enda hardere. Den ligger på hardhetsskalaen 10 i stedet for 9. Det vil si at han er mer motstandsdyktig mot riper og steinsprut enn keramisk er. Det som man merker forskjellen på grafen, det er det å legge coatingen. Den er mye kjappere enn keramisk, sånn at arbeidstiden ligger på 1-2 minutter, litt avhengig av temperatur og luftfuktighet i lokalet man holder på med. Er man for treg, kan man også legge mer masse på for å løse opp det under, slik at man kan få dratt det ut ordentlig. Men arbeid på mye mindre flater. På et panser som dette, så går den i 4 bolker. 4 områder som man legger den på. Da er man innenfor, da er den lett å legge, hvis ikke det blir en seig og treg å jobbe med. Når vi kommer til garanti, og vi garanterer jo glansen skal vare da i 6 år ved 1 lag grafen. Så vi legger 1 lag grafen, 6 års garanti mot, for glans. Kommer i pakka sånn som her med spons og kluter, emblem og en flaske som varer på samme måten som keramisk gjør. Så man legger den på samme måte, legger på, fordeler utover, glanser og så ferdig. Og så er det en fordel til, og det er ståtiden etterpå. Tørketiden på den før vi kjører ut eller leverer til kunde er nede i 1 time.